kan jo avslutte med min tid som patruljerende da. For øvrig, så, før jeg reste ut, så kan jeg fortelle at min yngste bror, han spurte min mor om hvor det ble av folk når de døde. Han var veldig opptatt av med døden, og så sier hun at i manko på annet at de ble til fugler og fløy opp til himmelen. Så kom han springende inn etter en halvtime, han var 4 år forresten. Så sier han, mamma, jeg må få brøstmula, og bestemor sitter på hagegjerdet.